Ja, nå får jeg bare noe av mat. Ja. Ja, og stinkpadda. Nå må du løpe og spise mens vi ser på, for da blir vi superhappy. Da blir vi glad. Ja, det blir kjempeglad. Da gleder du utlendingene. Jeg kommer langveis fra for å se deg. Bare sånn apropos at man ønsker et publikum og så videre, ikke sant? Ja. Vi har hørt om dette i den senere tid. Stinkpadden er kanskje ikke mer furore, men... Nei! Nei, det er en potensiell kandidat for furore. Ja. Det er maloppen, kanskje. Men da må du nettopp gå og ta maten før vi tar den fra deg, vet du? Ja. Stinkpadde på jakt, da? Ja. Hvem kunne annet? Du kunne annet. Du kunne tydeligvis annet, da. Dine instinkter, var det sånn? Sånn flytter vi på oss. Ja. Fy søren, hvor godt det må komme før. Ja, herregud, det ser som en jordklump. Ja. Akkurat samme farge som grusen inne i innledningen. Nå snakker vi om å ha en fin sart. Ja. Nei, ikke gå inne der. Det blir helt feil. Ah. Nei, din dust. Jeg har stikk frem huet der, mens det er... Nei, rumpa mi. Rumpa mi. Du så etter oss. Vi står her og venter på at stinkpadden skal spise maten. Ja, men nå tror jeg hjem, kanskje... Har han gått hjem? Så ligger han inne under skjermene. Ja. Under hella der. Ja, ok. Det ble en veldig dårlig zooming, men... Der! Puste. Maten sitter på taket ditt, er du klar over det? Nei. Sikkert ikke. Nei. Bry meg ikke den There's No Escape. Før eller senere så tar jeg den. Ja. Ja, det er for det ligger mat baki der også. Ja, det er det. Som er, at her blir det. Ja, se på det lille fjeset. Jeg løp maten. Ja. Det er tydeligvis liv i denne. Ja, men den vil jeg ikke ha. Maten springer sin vei. Du var jo bare fryktelig søtt. Er du klar over hvor søtt du er? Ja, det er derfor jeg poserer.